Og først og fremst så håper jeg at dere får et godt tredje år, at dere fullfører med glans, at det å komme gjennom tredje året og bestå videregående opplæring i hvert fall er minst like viktig som russefeiringa, og at dere lykkes med de målene som dere har satt dere, for det er fullt mulig. Skolen er til for at dere skal hjelpes gjennom, og jeg håper den gjør det. Det krever en del egeninnsats også, men med egeninnsats, bruk de ressursene som finnes, så er alt mulig hvis dere har tro på dere selv og tro på fremtiden. Så takk for oppmerksomheten så langt, og så kan vi ta en spørsmålsrunde.